Nei, det viktig at vi sørger for at det blir insentiver for helsepersonell til å være med på dette. Vi vet jo at det er litt penger i systemet til kliniske studier. Likevel så ser vi at Norge taper kampen om kliniske studier, både i nordisk og i europeisk sammenheng. Så vi må sørge for at det er folk, utstyr, fasiliteter og ikke minst penger til å gjøre kliniske studier i sykehusene. Nydelig. Jeg håper at de har funnet en meget smart måte på å få dette inn i vanlig pasientbehandling, inn på områder til helseforetaket, slik at vi kan få til den kulturendringen vi trenger for å få til flere kliniske studier. Det er et langt lerret å bleke, men vi må ha med oss helseforetaket, så vi må både ha insentiv og vi må ha klare mål for hvordan vi skal gå frem for å nå dit.